Velkommen. Vi skal i denne filmen se på operatorer. Og en operator er rett og slett den operasjonen vi gjør med en eller flere variabler. Det kan være å summere, det kan være å trekke fra, gange, dele, og så videre. La oss se på noen eksempler. Vi deklarerer variabelen tall 1, og så gir vi den verdien 5, tallet 5. Så lager vi en variabel til, som vi kaller for tall 2, som får verdien 3. Den tredje variabelen vi lager kaller vi for resultat. Og det vi ønsker å gjøre nå, det er å legge sammen tall 1 og tall 2. Og da gjør vi det på den måten. Vi skriver tall 1, så bruker vi operatoren pluss. Så tar vi navnet på variabel 2. Hvis vi ønsker å se hva dette blir for noe, så kan vi bruke kommandoen konsolen, og så skriver vi ut hva resultatet er. Og hvis vi gjør det, skal vi se, og laster siden på nytt, så ser vi at det blir 8. Og det stemmer jo bra. 5 pluss 3 er 8. Hvis jeg endrer operatoren fra pluss til minus, og lagrer, så ser vi at da blir resultatet 2. 5 minus 3, det er 2. Så det er rett og slett en operator. La oss se på litt andre operatorer som kanskje er litt annerledes enn de vi er vant til å bruke. Jeg kan lage en ny variabel her. Variabel som jeg kaller for mitt tall. Og så sier jeg at mitt tall, det skal nå være 5. Så kan jeg skrive ut hva mitt tall skal være. Så kan jeg slette det vi har gjort tidligere her. Så nå har jeg en variabel som heter mitt tall, og så skriver jeg ut den. Og da bør det være 5, og det er det. Noen ganger så er vi interessert i å bearbeide det tallet som ligger i en variabel. Og da kan jeg gjøre det på flere måter. Jeg kan øke verdien av mitt tall med 1. Og da kan jeg skrive det på den måten her. Det jeg gjør her sånn, er å ta verdien som ligger i mitt tall, som altså er 5, og legge til 1. Og så blir resultatet lagt tilbake i mitt tall. Så den måten her å skrive på, som er veldig vanlig, men man må kanskje tenke litt annerledes, det er at man tar den gamle verdien som ligger i mitt tall, legger til 1, og putter da den nye verdien tilbake i mitt tall. Så det som skjer her nå, det er at vi legger 1 til og får 6. Dette her er en veldig vanlig måte å gjøre det på, så det finnes en kortere måte å skrive på. Man kan skrive mitt tall pluss er lik 1. Da betyr at man legger til 1 i verdien som ligger i mitt tall, og legger tilbake. Så skal vi se nå, hvis vi lagrer, så bør vi få 6 nå også. Det ser vi at vi får. Her kan vi også legge til for eksempel andre verdier. Hvis jeg legger 4 til 5, så får vi 9. Da ser vi at det fungerer på samme måte. Det er bare lagt til 4 til den verdien som lå der fra før. Så her har vi en annen operator. Her kan jeg også bytte ut plussen med minus, slik at minus er lik. Så hvis jeg nå har verdien 5 i mitt tall, så vil jeg nå ta 5 minus 4 og legge tilbake i mitt tall og få 1 forhåpentligvis. Det ser vi stemte ganske bra. Vi kan også bruke gangetegnet her, og da tar jeg 5 ganget med 4, og tar resultatet og legger tilbake i mitt tall. Og det blir 20. Helt til slutt så skal vi se på en operator som er veldig mye brukt. Så den er rett og slett navnet på variabelen, og så skriver man pluss pluss.
Fordi det er så vanlig at man ønsker å bare legge til en, ofte i tellere og lignende, så legger man ofte bare til en og en til det som ligger i variabelen. Og det gjør man ved å skrive pluss, pluss. Så hvis jeg lager nå, så har vi 5, og så legger man til 1. Da ser vi at det blir 6. Nå kan jeg ta den kommandoen her og kjøre den en gang til. Og da ser vi at den opprinnelige verdien er 5, så legger man til 1, og så legger man til 1 til, og så skriver vi ut resultatet. Da ser vi at den teller seg opp til 7. Så det var litt sånn om operatorer. Det finnes flere, nå har vi gått gjennom noen få av dem, men det viktigste her er prinsippet på hvordan disse brukes.